Jeg vet kanskje ikke helt hvem jeg er, men det gjør ikke noe, for i dag vet jeg i hvert fall hva jeg vil bli. Jeg vil bli radioaktiv. Og jeg vet hvordan jeg skal gjøre det. Jeg skal spise bananer. Jeg har nemlig lest på en blogg at bananer er radioaktive. Og det er helt sant, for det er skrevet av en ekte kjernefysiker som heter Sunniva. Og hvis dere ikke har falt av stolen ennå, så kommer dere i hvert fall til å gjøre det når jeg forteller at jeg skal besøke Sunniva etterpå. Ikke bare skal jeg bli radioaktiv. Jeg skal bli radioaktiv mens jeg besøker en ekte kjernefysiker, som kanskje kan lære meg noen ting. Men da må jeg kanskje skifte først. Nå er vi på vei til Sunniva, kjernefysikeren. Og jeg merker at jeg er litt nervøs, fordi jeg tror hun er veldig smart. Og jeg er litt redd for at hun skal synes at jeg er dum. Heldigvis så har jeg i hvert fall kledd meg for anledningen. Og jeg tenker også at hvis alt annet går galt i dag, så kan jeg i hvert fall kanskje si grunnstoffene i periodesystemet til henne. Jeg vet kanskje ikke hva grunnstoffene i periodesystemet betyr, eller hvordan de fungerer, men jeg kan dem på rams. Og jeg tror kanskje at hun blir litt imponert da. Vil du høre dem? Okay. Skal jeg si det så fort jeg kan? Ok. Okay. Hydrogen, helium, litium. One eternity later. Brom, krypton. Det var bare de 36 første da. Jeg har ikke lært meg resten. Jeg lurer på hvordan det ser ut hjemme hos en kjernefysiker. Men jeg føler kanskje at hun har noen modeller, men jeg vet ikke hva slags. Men jeg tror hun har noen vitenskapelige modeller. Ja, ja. Da var vi der. Da tar du regningen da. All right, hjertelig tusen takk for turen. Hallo! Hallo? Hei. Jeg har kledd meg som en kjernefysiker. Du er veldig fin i frakken. Tusen takk. Jeg var litt usikker på om det var helt riktig, men jeg gjorde mitt aller beste. Jeg synes det er veldig, veldig bra, så 10 poeng for innsats. Selv om det ikke er så ofte at fysikere går i labfrakk, så stemmer jeg stemmer for labfrakk, det gjør jeg. Dette er et veldig flott sted. Vil du vise oss mer av det? Det vil jeg selvfølgelig, så velkommen hit hjem til meg. Her hvor jeg bor da med mann og to barn. Jeg er litt redd for barn. Ok, ja, men det er det bra at det ikke er nå. Kjøkken, stue. Her bor vi da. Men unnskyld meg, jeg ser ikke at du har for eksempel en tavle hvor du kan skrive regnestykker på. Nei, det har vi ikke her. Du har en sånn kaffe. Gjerne. Ja. Jeg bare kikker litt rundt mens jeg. Ta og kikk rundt. Det ser faktisk litt ut som et helt vanlig hjem. Selv om det bor to fysikere her. Jeg ser en vitenskapelig formel her. Jeg vet ikke hvor mye du kommer til å ta fløte i selv. Det kan du gjøre. Jeg ser noen av de på en måte, detaljene her, som er liksom kanskje litt sånn spesielt sånn nerdete for vår del. Så er det der, selvfølgelig molekylene her. Og så er det fra da vi giftet oss, så hadde vi to dinosaurer. Det er ikke akkurat fysikk, men det er noe likevel noe sånn nerdete. Men jeg må bare vise deg da en enda mye mer sånn geeky detalj. Her er det periodiske sittesystem. Alexander og datteren min hadde aluminium. Og så må du finne, hvor er aluminium på her? Jo, det er der, ok. Og det er da den lilla her, og det er Lise Meitner-bordet. De bordene hadde da navn etter forskjellige også vitenskapspersoner. Wow, så kult. Men skal jeg si deg en ting? Ja. Jeg kan faktisk ikke så veldig mye om grunnstoffene, men jeg kan mange grunnstoffer. Og ja, er du en sånn som kan mange av grunnstoffene? Ja, men jeg bare vet ikke hva de betyr, eller hva de gjør. Fordi jeg er ikke så god på, liksom, jeg er ikke så mange jeg på en måte kan, men jeg kan kanskje mer om dem. Men kanskje du vil høre at jeg sier det? Ja, for da skal jeg si, kan jeg få høre? Ja, men jeg kan bare de 36 første. Ja, men jeg er klar for å høre de 36 første. Ok. Ok, klar for det går. Hydrogen, helium, litium, beryllium, bor, karbon, nitrogen, oksygen, fluor, neon, natrium, magnesium, aluminium, silisium, fosfor, svovel, klor, argon, kalium, kalsium, stannium, titan, vanadium, krom, mangan, jern, kobolt, nikkel, kobber, zink, gallium, germanium, arsen, selen, brom, krypton. Var det riktig? Jeg tror det var veldig riktig. Jeg er imponert.
Unnskyld meg. Jeg ble bare så sulten. Du er kjernefysiker. Mm-hmm. Hvordan blir man en kjernefysiker? Du må ha lyst. Og så må du ha lyst, da, så lyst at du faktisk gidder å legge ned den innsatsen som kreves. Et spørsmål jeg har fått ganske mange ganger er sånn, er du smart? Ja, det lurte jeg på. Jeg tror at det vi ofte tenker når vi på en måte bruker ordet smart, er at vi på en måte blander det sammen med å være arbeidsom. Det er derfor jeg sier at du må, på en måte, man må jobbe da, hvis man skal bli god i kjernefysikk eller hva som helst. Ja, fordi hvordan var liksom din reise? Hvordan endte du opp som kjernefysiker? Jo, ja, fordi jeg hadde jo en litt sånn kronglete vei egentlig, fordi jeg drømte om å bli danser. Så da jeg begynte på videregående, så gikk jeg på ballettlinje. Og så etter at jeg var ferdig med andre klasse, så fikk jeg helt sånn panikkfølelse. Hva skal jeg bli når jeg blir stor? Veldig mange tanker på veldig kort tid da. Og så byttet jeg. Sluttet på ballettlinjen og begynte da på allmennfag, som det da het. Så da ble det til slutt da 4 år på videregående. Og så begynte jeg å studere fysikk på Universitetet i Oslo. Og så bare følte jeg passet bare ikke inn på studiene i det hele tatt. Men det som var at jeg tror alle som har sett bilde eller video av en eksploderende atombombe, synes at det er fascinerende. Det er skremmende, men det er som skremmende og fascinerende. Da. Så ikke at jeg ville lage atombomber, og det er heller ikke det jeg har gjort, og det kan jeg ikke heller. Kan du ikke lage en atombombe? Jeg kan ikke lage en atombombe. Men hvis du ville virkelig gjøre det? Det hadde vært fryktelig vanskelig for meg å gjøre. Da måtte vi på en måte ha bygget opp det som kalles et atomvåpenprogram, og på en måte bygget opp en hel industri liksom, rundt det. Mm. Men unnskyld meg, hva var før Big Bang? Science. Det er det ingen som vet. Jeg synes det er helt sånn, da får jeg helt vondt i hodet av å tenke på. Unnskyld meg et øyeblikk. Jeg må bare hente noe. Jeg kommer straks tilbake. Jeg må bare ha litt grann påfyll. Ja, Sunniva. Kan vi snakke litt grann om atomer? Bare sånn når jeg først har deg her, fordi jeg har nemlig hørt rykte om at de er veldig små. Hvor små er de? Åh, de er veldig, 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 veldig små. Hvis du tar liksom tykkelsen på et hårstrå, så er det plass til ca. 200 000 atomer. 200 000? Mm-hmm. Men det jeg synes er på en måte enda mer sprøtt. Atomet er atomkjerne i midten, og så er elektroner rundt. Og så er det liksom tomrom mellom der. Og hvis vi kunne tatt og klemmet vekk alt det tomrommet i alle atomer, i deg og meg og alle mennesker i hele verden, så ville alle mennesker i hele verden fått plass i et eple. Men er det sant, eller bløffer du meg nå? Nei, det er sant. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Så må jeg da komme en annen fun fact. Fordi vi består av atomer. Vi har mye karbon, og så er det også ganske mye hydrogen. Og alle hydrogenatomer, de ble laget rett etter Big Bang. Det har ikke blitt laget nye hydrogenatomer siden det. Betyr det at tilfeldigvis at den hydrogen kommer fra? Det kommer fra rett etter Big Bang. Og du er 14 milliarder år gammel. Alle de atomene som vi består av alt mulig, de blir ikke borte heller. De kommer til å være et eller annet sted, så man blir på en måte 100% resirkulert. Ass. Men det betyr at når jeg føler meg i ett med universet, så er det på en måte ikke så tullet egentlig? Nei, det er jo ikke det i det hele tatt. Ok, Sunniva, jeg har en liten announcement å komme med. Ok, hva skal du? Men jeg tror kanskje at jeg må faktisk reise meg opp. Nå er jeg spent. Ok, Sunniva. Jeg leste på bloggen din at bananer er litt radioaktive. Ja. I hele dag har jeg spist så mange bananer jeg bare har klart. Og jeg har prøvd å bli så radioaktiv jeg bare klarer. Hvor mange bananer har du klart å spise? Ti bananer. Og hvordan... Hvordan føler du deg nå? For å være helt ærlig, kanskje litt kvalm. Litt kvalm, ja. Kan man bli kvalm av å være litt radioaktiv, tror du? Ikke av den mengden som er i bananer. For det er helt riktig at bananer er litt mer radioaktive enn mange andre matvarer og frukter. Men 10 bananer, det blir jo da som å sove 5 netter sammen med et annet menneske. Eller noe sånt. Det er cirka samme type stråledose som det.
Hvis du klarer å spise 5 ganger så mange, altså 50 bananer, da er det det samme som å ta et røntgenbilde hos tannlegen. Og, men kan jeg i hvert fall konkludere med at jeg litt mer radioaktiv enn det du er akkurat nå? Ja, det er du faktisk. Så lenge jeg mer radioaktiv enn en kjernefysiker, så kan jeg akseptere det. Jeg vil at du bare skal oppleve noe nytt. Jeg lover jeg skal vise deg noe sykt. Alene, men sammen er vi her. Skjønner du? Sånn ja, og så bare du litt sånn der... Hvordan oppfører man som man radioaktiv da, man tror? Litt sånn. Det vel sånn du da, ja. Sånn. Tusen takk for meg, Sunniva. Takk for at du kom. Ha det bra. Hjertelig lykke til videre med all fysikken. Tusen takk. Og kjernekraften. Og den største kraften av alle, kjærligheten. Ha det bra. Ha det bra.